du er jo musiker. Du lever jo av å forme musikken, du. Jeg gjør det. Ja. Hvordan er det, liksom? Nei, da må du være ganske fleksibel og allsidig, tror jeg påstår. Altså, jeg husker jo på ungdomsskolen, da spilte du keyboard, og du hadde en sånn en uforglemmelig Michael Jackson-opptreden med... Mikkel Jakobsen. Mikkel Jakobsen stemme, og med sukkerkulør i håret. Du har jo alltid vært veldig allsidig. Er det noe som har hjulpet deg? Nei, altså det har bare blitt sånn at jeg har blitt en potet opp gjennom året. Jeg har liksom spilt gitar og spilt piano og sunget, og så synes jeg det er gøy å være involvert i mange forskjellige roller innenfor musikk, og alt fra det å være musiker for andre, til å være artist selv, eller til å spille for unger. Ja, altså for du jobber jo som musikklærer i tillegg til at du opptrer. Og nå vet jeg jo at du hadde et band som heter The Lovely Ones, der du hadde en sånn uforglemmelig rosa jakke på sommertid på TV2-en hele sommer. Du spiller litt Stavanger, egne låter med Stavanger-lyd. Og så har du i dag vært på Sandnes Kulturhus og hatt barneforestilling sammen med Hyppelkaninene. Ja. Ja? Hvordan er... Hei, hei! Ja, men det har vi jo en Hyppelkanin med oss! Oi, oi, oi! Hvordan er det å ha det som et publikum? Det er rett og slett nesten det gøyeste i verden å spille for unger, for de er så ærlige og forferdelig søte. Ja. Og når du klarer å få de til å sitte stille, eller få de til å være med å synge eller klappe, så er det nesten det gøyeste i verden, faktisk. Ja, og det er jo litt sånn kontrast fra i går, så var du på Sandnes Brygge og spilte, og i dag skal du spille bryllup. Ja, sant. Så det er... Mye forskjellig. Mange må være litt schizofrene. Litt schizofrene å gå ut inn av roller. Så hva tenker du at ungdommene må ha i bakhovet hvis de vil leve av musikken? Nei, altså, først og fremst så må de jo finne ut hva de er gode på, holdt på seg. Altså, sånn som jeg fant vel litt ut det litt sent, kanskje. Jeg har på en måte prøvd å gjøre veldig mye forskjellig. Og synes det er veldig gøy, og det er liksom litt mye greie at jeg er en potet. Mens andre, hvis de for eksempel får, hvis du vet at det er liksom låtskriving som er ditt sterke felt, så er det jo sikkert smart å satse på det. Men samtidig så er det viktig å ha liksom, være åpen for at ting kan skje og muligheter kan åpne seg. Og så må du aldri gi opp da. Ja, for det er vel noe med det å kunne ta imot den muligheten når han kommer, og ikke være kresen og si at nei, det er jeg for god til, eller det er ikke min greie, og rett og slett prøve seg litt ut. Men hvordan, sånn utdanningsmessig og sånn, hva kan ungdommen tenke på da? Nei, jeg ikke gikk på handel og kontor på videregående. Veldig relevant musikk. Da kom jeg ikke inn på musikklene. Jeg husker jeg sto på ventelista på St. Svithun, så fikk jeg en telefon og jeg gikk i første på Ledål, og da var det sånn, nei, jeg gidder ikke begynne da, for nå var det så, jeg hadde funnet en i klassen og spillet i bandet, så jeg var egentlig fornøyd da. Ja. Så da gikk jeg på handelkontor og gjorde vel ikke sånn veldig bra på skolen, vil jeg påstå. Så etter videregående så var jeg drittlei, så da gikk jeg et år på folkeskole, og der traff jeg masse kjekke folk, og flyttet til Oslo og begynte på Nordisk Institutt for Scenestudier. Det har nå blitt til Vesterdals. Ja, stemmer. Og så har jeg spilt i veldig mye forskjellige band. Blant annet band som hadde Watershed, sammen med Terje Winterstø og hans... nå stod det helt stille etter ham. Hans Egil, du vet han. Ja. Og så... Ja, jeg har gitt ut flere plater som... Ja, det er vel ingen av dem. Kanskje jeg kan se at jeg er noe... Jeg har ikke akkurat blitt slått gjennom, kan du si, med noen ting, men jeg har på en måte allikevel holdt på, da. Ja, for er det ikke noe med det å kunne ha muligheten for å drive med det du liker, og det du liker er jo musikk i alle former og muligheter, og da er det ikke det at du skal bli millionær? Nei, hvis du tenker at jeg vil bli musiker fordi jeg skal bli millionær, da tror jeg du bør tenke på noe annet. Da går du handelkontor. Ja. Og får deg en administrativ stilling. Ja. Yes. Men hva tenker du om det arrangementet som jeg har her nå, med at alle, altså... Jeg ble jo superinspirert når jeg kom inn døra og så
så alle de ungdommene som driver med kreative ting, alt fra medieproduksjon til musikk og kunst, det er jo mye av det samme jeg jobber med på Pellebakken, der vi har en utrolig bra skolerevy, som også involverer mange hundre elever, som produserer helt sinnssykt bra ting. Ja, for det husker jeg, når vi gikk ungdomsskolen, så hadde vi jo en sånn skolerevy med muligheter og konkurranser, husker jeg vi hadde, og kunne få stå på scenen. Og det er noe med det å gi ungdommene en mulighet til å faktisk stå på en scene og kjenne om dette er noe jeg har lyst til å drive med. Og ja, det er jo superviktig, for at det skaper jo et vanvittig bra sosialt miljø som regler når du har. Når du har sånne ting. Hvis du bare skal ha fag, så er det jo, klart at det er viktig med fag, men det er også veldig viktig å kunne drive med det du brenner for. Stemmer det, og det er også å få lov til å vise seg litt frem. Og noen har gjerne bare behov for å gjøre dette en gang, og så er de ferdige med det, og been there, done that, mens andre kjenner at jo, dette er faktisk noe jeg vil jobbe videre. Og så bygger du jo nettverk, tenker jeg, på sånne plasser. Absolutt. Så nå har de Arne Hovda blant annet, så kjører en workshop her med låtskriving. Ja, ah, kult, han er flinke. Han er galflinke, og han også er jo Stavanger-kids. Mm. Det er noe med det. I fjor hadde vi Anne Sørvåg, og altså, du får muligheter også både å snakke med de som har klart det, og du har mulighet til å lære av de som kan det de holder på med, enten det er de som virkelig jobber i kulissene. For mange av de store navnene i bransjen er jo ikke på scenen. Nei, det er jo et vanvittig stort apparat som så jobber med ting rundt kunst og kultur. Mm. Så det er jo også en mulighet for ungdommer hvis de kjenner at de brenner for å være en sånn administrator innenfor kulturadministrasjon. Så det er jo superviktig å utvikle talenter på sånne ting også. Da. Ja, stemmer det. Mm. Og journalistikk og teknikk og alle har en mulighet hvis du bare har et eller annet du har lyst til å utvikle deg på. Absolutt. Men da får du ha lykke til på bryllup i kveld, du. Takk for det. Så snakkes vi igjennom 20 år igjen. Jeg håper det blir før det. Ja, du satser på det. Ha det bra, Trond Helge.